God morgen. Det er tidlig. Jeg er på jobb, som dere ser. Eller, nå er jeg ikke på jobb, jeg skal på jobb. Liten tur. Så skal jeg handle for farmor i dag. Jeg håper at Pia er i form nok til å være med. Det er bare litt lettere når man er to. Og så skal jeg til det og spise taco senere i dag. Så det gleder jeg meg til. Men nå skal vi i hvert fall jobbe litt. Så får vi gjøre det. Det ser kanskje ikke ut som jeg har flyttet meg, eller gjort noen ting siden jeg sist snakket med dere. Men jo da, det har jeg. Jeg er jo ferdig på jobb, som dere ser. Nå er jeg utenfor hos meg. Vi skal handle for farmor i dag. Så nå sitter jeg i bilen og venter på Pia, for hun skulle bare opp til farmor og hente lista. Så skal vi ut og handle. Det er veldig fint vær i Moss i dag. Herregud, det er jo skikkelig sol. Se, jeg vet ikke om dere ser den skinner da, men sånn kan det gå. Neida, så det er sol og deilig, og jeg skal jo til det etterpå og spise taco. Nå jeg gleder meg veldig til. Så det er en fin dag i Moss i dag, og det er bra. Ikke at vi har hatt så veldig mange dårlige dager nå i det siste. Vi hadde litt regn her om dagen. I går var det kanskje. Jo, i går var det. Da regnet det litt. Men sånn skjer. Skal du ha is? Jeg skal ha is. Skal du ha is? Jeg skal teste en ny is. Jeg skal ikke si om den er ny da, men ny for meg. Det her er cookies, fløteis med kjekstbiter. Lover godt. Hadde vært bedre hvis det bare hadde vært liksom deigen til kjeksen, men det får gå. Siden Guro skulle spise taco hos kjæresten i dag, så har jeg bestemt meg for å ha sushi. Så jeg har bare bestilt meg sushi fra Moss Sushi. Og så begynte videoen å spille selvfølgelig, så da må vi bare pause den. Det var Zucconi Jolies. Men jeg har panda spisepinner da, eller? Kult, er ikke det? Jeg har nettopp sittet i 1,5 timer og redigert favorittvideoen min. Jeg skjønner ikke hvorfor det har tatt så lang tid. Men hvis dere hører en sånn susing i bakgrunnen, så er det Mac'en som driver og jobber med å lagre den videoen. Jeg snakker litt lavt, for Guro har gått og lagt seg for lenge siden, for klokka er liksom nå 1:15. Det var ikke meningen at det skulle ta så lang tid, men så lang tid har det tatt. Så sånn skjer, så jeg bare sitter nå egentlig og venter på at den videoen skal bli ferdig i iMovie, og så må jeg bare fikse et par ting på PC-en før jeg kan laste den opp. Så må jeg selvfølgelig redigere vloggen også. Jeg vet ikke hva som har skjedd, men jeg er sånn skikkelig hoven på det øyelokket her, og det gjør sånn vondt når jeg tar på det, så jeg vet ikke om jeg har fått slått meg på en eller annen måte eller noe sånt, men det er litt ubehagelig. Men det kan hende bare at det er et eller annet fra liksom det at jeg ligger syk nå, at jeg har fått et eller annet på det eller noe sånt nå. Jeg vet ikke helt hva det er for noe. Men, jeg vet ikke om det ser kanskje at det er litt sånn tjukkere på en måte enn det øyet her. Men, never mind. Men, nå er det, ja, 1/4 igjen av videoen som må lage seg, og så kan jeg snart gå og legge meg. Yay! Endelig driver jeg og lager film, eller videoen i Movie Maker. Så da er favorittene mine klare også. Nå må jeg bare laste den opp. Men han ble 16 minutter og 19 sekunder. Så den ble lang. Jeg klarte å kutte bort 2 minutter når jeg gikk gjennom i Movie Maker nå. Og det er ganske greit, for han var litt lenger. Og 18 minutter blir kanskje litt vel lenge. Jeg vet ikke hvem som kommer til å gidde å sitte og se gjennom hele videoen uansett. Men jeg hadde en del favoritter i måneden her. Så da tar jeg også avslutter jeg vloggen i samme slengen. Jeg prøvde å dele håret mitt, eller legge skillen litt på en måte lenger ned her i dag. Jeg vet ikke helt hva jeg syns, for da blir jeg veldig sånn, det blir veldig lite hår på den siden her da, i forhold til den siden her. Men jeg likte på en måte luggområdet ganske bra.
Nei, jeg gjorde det sånn, men jeg får se, det kan hende det blir litt bedre når jeg ikke er sletter håret, for da er det litt mer volym på det. Men jeg har fått, som jeg nevner i favorittene mine, så har jeg fått helt dilla på å slette håret nå som jeg har fått ny hårfarge, for jeg synes det røde i håret mitt kommer mye bedre fram når jeg har slett hår enn når det er krøllete. Så derfor så liker jeg å ha håret slett, for at jeg liker å vise fram at jeg er rødhåret. Endelig så er jeg rødhåret. Jeg er skikkelig rød på det øyet der. Jeg skjønner ikke, og det er jo liksom ikke det jeg er hoven i, jeg er hoven på det. Men der så har jeg liksom sprengt en blodåre eller et eller annet. Så jeg vet ikke hva jeg driver med. Det kan hende kanskje jeg hoster litt om natta eller et eller annet, men hvem vet. Uansett så sier vi takk for i dag og natta. Vi ses i morgen, og så håper jeg dere får en flott dag. Natta!